God morgen. Klokka er litt over 8. Jeg er våken, så jeg har gjort meg i stand og skal kjøre hjem til Pia om ikke så altfor lenge. Får se. Jeg skal i hvert fall ordne meg litt mat her først. Og så får vi se når jeg får kommet meg hjem. Sovet veldig godt i natt, men våknet ganske tidlig. Men ja, ja. Da starter vi dagen tidlig. Jobb, jobb, jobb. Oi. Working 9 to 5. What a way to make a living. Barely getting by. Og så kan vi ikke mer. Nei. Takk for i dag. Særlig siden ikke klokka er, klokka er jo ikke 9. Nei. Klokka 1. I'm working 1 to 8. Ja, det klinger ikke like bra, føler jeg. Klinger ikke like greit. Det er så deilig at fjordveien er oppe. Ja, det tar i hvert fall kortere tid, da. Det er bare mye mopeder. Har det blitt mopedparkeringen? Jeg tror det har blitt mopedparkeringen for skolen. Mm. Jeg husker ikke hvor vi parkerte. Nei, vi parkerte på Domstorget, vi. Ja. Mm. Men der vi parkerte er jo nå blitt trapp. For den trappa mellom, vet du, når du går ned til bussene. Ja, men vi parkerte vel ikke der vi? Vi parkerte ikke vi bare på noen av de første... Jo, det var på slutten, for det, mot slutten så gjorde vi det i førsten, så sto vi jo langs ved parkeringsautomaten der. Ja, akkurat det husker jeg ikke. Nei. Men hvor jeg parkerte mopeden min på videregående er liksom ikke prioritert i hukommelsen, tror jeg. Nei. Det går liksom ikke inn i, dette må du huske. Det er ikke et minne som liksom sitter fast. Nei, det var ikke noe å skrive i dagboka si om. Nei. I dag så har jeg lagt ut ny dagbokvideo. Video nummer 2 i The Pia Diaries. Yeah. Og drama fortsetter. Nå sier man drama kommer til å fortsette helt til siste boka, for at herregud, jeg var ordentlig tenåring, og jeg har levd i trua på det at nei, det var jeg aldri. For å være helt ærlig, så tror jeg, altså jeg tror ikke du blir mindre dramatisk som ungdomsåra går, for å si det sånn. Nei. Jeg husker deg i hvert fall. Jeg gleder meg egentlig til å redigere neste video, fordi at når jeg satt og filmet nummer 3, så satt Guro i sofaen, og... jeg kommer til å få med en del av Guro, for Guro har det med å begynne å le og sånn. Jeg glemte på en måte litt grann at du satt og filmet, så jeg liksom har liksom, jeg kunne jo latt være, eller jeg kunne jo ledd stille, men så glemte jeg på en måte at du ikke bare satt og leste for ja, meg. Ja, men jeg tror ikke det gjør noe at det er med. Nei. Fordi at det er, det var noen øyeblikk som det virkelig var verdt å le av. Ja, men det er bra. Så da, det er sånn, det er min sånn lattermaskin, sånn som sitcoms og sånne ting har. De har sånn, de har jo selvfølgelig publikum, men de har jo også forsterkelse, liksom sånn. Ja, men fun fact, her om dagen så lærte jeg forskjellen på hva single cam sitcom og multicam sitcom var. Ok. Fordi jeg har jo hørt at det har blitt snakket om flere ganger. Ja, for det er jo sånn, som regel hvis de presenterer en ny serie, så sier de jo om det er single cam eller... Og multicam sitcom, altså det er sånn som Big Bang Theory er det, fordi de filmer for live audience. Ok. Friends var det fordi at de har flere kameraer gående på en gang, fordi at de skal må få med seg flere ting på en gang, ikke sant? Single cam sitcom er, Young Sheldon kommer til å være det. Ok. Ja, for de er ikke live... De har ikke live, så det blir filmet sånn som filmer, ikke sant? At du har ett kamera som liksom følger deg, og så tar du liksom scene for scene og sånn, så det gjør de andre også, men at det er... Ja, du må ta på en måte person for person i scenen, liksom. Ja, det er, da filmer du som en film, og så har du ikke noe live audience. Huh. Aha! Moro, da lærte vi det, dere. Ja. Dagens lekse. Ja. Klar til å dra til Oslo. Jeg har sminket meg, tatt meg kjolen min fra Hennes & Mauritz, jakka er fra Hennes & Mauritz. Men vent til dere ser skoene, det er den beste delen. Fordi vi skal gå så mye, så har jeg tatt meg de lille joggeskoene mine. Fra en skobutikk på Mossporten, så står det veldig stilt til klærne, føler jeg. Les Miserables på Folketeatret. Har man lyst til å se den? Ja. Favorittmusikalen til meg og Pia. Den er jo så bra. Premiere 8.9. Hvor lenge går den? Hvem vet.
For hvor er vi nå? Nei, på Vulkan. På Vulkan? Ja, matballen er her. Den rosa? Hele bygningsstrukturen, ja. Aha. Og så var det student. Ja, det er matalen, ikke sant? Og her er han kan, og det er kudde han skal opp med middag. Ikke sant? Sånn er det når man har masse guides, jeg bare. Matalen sett ovenfra. Kulinarisk akademi, skal vi gjøre. Her har de gjort det sendt til oss. Den var blå også. Mm. Du er også veldig mørk. Nå får du med folk. Jeg og mamma har vært på kombo og spist middag. Åh, det er så godt! Og det er alltid så godt. Jeg spiser alltid biff med gresskar, og så er det noe sånn Szechuan biff-ting som er ganske sterkt, men det er så utrolig godt. Mamma spiste også biff med gresskar, og så spiste hun sånn innbakt svinefilet. Type ting, som også er de også er veldig gode. Jeg tok ikke dem den gangen her, men jeg har spist dem før også, det er dem Guro pleier å spise. Men så jeg og mamma koset oss nå som Guro og Petter koser seg i Oslo. Det er ikke bare derfor da. Mat må man ha! Og så hadde jeg egentlig helt glemt det at jeg må hjem og redigere video, for jeg må redigere videoen som skal ut i morgen. Men jeg bare tar Mac'en på fanget og setter meg i sofaen og slapper av mens jeg redigerer jeg, så det er ikke noe problem det. Nå kommer hun mamma! Trakket jo på avbryt! Teit, vet du! Nå synes jeg, for den avbryt-knappen var rett sånn på siden, sånn som du pleier å trykke klar. Ja. Ja. Og da trykket jeg der og trodde det var klar, og det var ikke det var avbryt. Ja, men du må lese på knappen! Ja! Ja! Skulle jo egentlig... Vi driver ikke med sånt! Da er vi hjemme igjen, gutt. Det har vært en utrolig, utrolig spennende dag. Jeg har fått vlogget litt grann sånne småklipp her og der. Når vi kom inn på det kurslokalet, så hadde... Vi var ganske tidlig ute, så det var ikke så mange der, så jeg spurte om det gikk greit at jeg tok bilder og filmet litt og sånn, og det var helt greit. Så da fikk jeg filmet liksom der vi skulle holde på, men jeg fikk selvfølgelig ikke filmet løpet av kurset, for da jobbet vi, og det var så mye andre mennesker der. Jeg og Peter var de yngste. Ja, det var ikke så mange... Men vi satt på samme bord, for vi satt fire og fire på bordet når vi spiste, og... Og de vi satt sammen var veldig hyggelige. Det var en hyggelig par fra Hønefoss. Jeg har ikke noe film av maten, jeg har bare bilder, så Pia kan putte dem, trylle dem inn her et eller annet sted. Men til forrett så lagde vi laks med agurk og kål. Og så en sånn persillerot, nei, jo, persillerotsaus. Tror det var det. Og til hovedrett så fikk vi kveite med brokkolipuré, en hollandaisesaus og noe annet brokkoligreier. Veldig godt. Og potetchips. Og så til dessert så fikk vi en bringebæris med en sitronkrem, sjokolade og noe sånn hapo-lignende greier. Utrolig god mat. Hjelpes meg. Når vi gikk, så fikk hvert par en sånn kokebok. Det er vel fra Electrolux. De som har laget ovnen. Ovnene sto på når vi kom, og liksom, de satte dem inn og bare sa at de skal stå i 10 minutter. Så vi, for å være dampovnkurs, så synes jeg det handlet lite om dampovnen, på en måte. Men vi fikk jo liksom tips om hvordan vi på en måte kan bruke vakuum maskin til å lage mat, sånn. Det er også en annen ting, er at det er ikke alle som har vakuummaskin. Petter har jo
det heter vakuummaskin det du har. Ja. Petter har en vakuummaskin, men det koster jo litt å få tak i den også. Så jeg synes det litt sånn... Tusen takk. ja, så det var sånn... En annen ting er at disse to... Vi fikk også forklær, som jeg har på meg. Der står det Kulinarisk Akademi og Mills. disse to kokkene som hadde dette kurset, veldig flinke gutter... jeg sier gutter, for jeg er ganske sikker på at begge to var yngre enn meg. De hadde to veldig forskjellige måter å gjøre det her på. Jeg synes han ene hadde en tendens til å glemme at ikke vi var kokker. Jeg synes måten han snakket til de som hadde spørsmål på var en sånn litt sånn, en litt sånn måte du kan forvente å bli snakket på hvis du går på kokkeskolen og du spør om noe du skulle ha lært for 4 år siden, på en måte. Han var litt sånn brå og litt sånn krass når han svarte. Noe som jeg, sånn liker ikke jeg, for jeg liker at man har en hyggelig tone når det er, så lenge det ikke er en skolesetting, og så lenge på en måte ikke du har noen grunn til å bli irritert på denne personen, så synes jeg man skal holde det en hyggelig tone og være liksom bli og hyggelig på en måte man sier ting til hverandre og sånn. Mot slutten når vi skulle servere maten nå, så var det noe som skjedde, så to av disse posene inni ommen ble mikset på. Det var han som skulle lage hollandaisesausen, og han som lagde sitronsausen fikk tatt feil posen når de tok ut ting i ommen, og da gikk han liksom og sykka. Det er ikke et ord. Sukka? Sukka? Det var et vanskelig ord å si. Han sukka. Jeg sier det for noe gritig. Hva skjer? Det er sånn jeg mener. Veldig høylytt og sånn. Han var liksom litt sånn der. Og de fikk jo årene opp i det og sånn. Men jeg synes det ble litt feil måte å gjøre det på, for meg. Fordi at det her var en sånn hyggelig ting som vi var med på. Og på en måte da at måten han snakket, nå vet ikke jeg, for jeg snakket ikke med disse mannfolkene, og de tåler sikkert mer enn det her, men det er en sånn ting, hvis jeg hadde fått den reaksjonen fra han, hvis jeg hadde gjort en feil, så hadde jeg på en måte følt at jeg hadde vært mislykket i det kurset, og det er ikke meningen, for vi er der for å ha det gøy, det er ikke noe, det er ikke så høytidelig på en måte. Litt blandet følelser om de som hadde kurset, for han andre, han var kjempehyggelig og stod og pratet, og var liksom veldig sånn, bli og hyggelig. Etter vi hadde spist, så gikk vi ned til toget, og så tok vi toget hjem. Og der traff vi på hun som var servitøren vår på den taco-restauranten, hvor forresten det er fantastisk god mat, Taco Republica, i, ved Jungstorget, nei, hvor kan man si at han ligger? Ved Jungstorget? Nei, det er noe. Ved sentrum scene. Søkte opp på Facebook. Taco Republica, utrolig god mat, billig. Og ikke gæren i det hele tatt. Sterk mat. Jeg føler jeg har vært veldig flink i kveld. Jeg har fått redigert 2 videoer etter at jeg kom hjem. Jeg redigerte den som jeg måtte redigere, som skal ut i morgen, som er sminkevideoen til Guro. Men så fikk jeg også redigert en mat på mandag-video, som jeg tror skal ut til mandagen. Jeg mener å huske at han skal det. Og nå ser jeg det at jeg får videoene til vloggen fra Guro også. Nå som jeg sier at jeg kan begynne å redigere vloggen snart. Noe som er greit, for jeg er veldig trøtt. Men jeg tenkte jeg skulle gå og skifte til Pysh først. Og så har jeg satt på noen YouTube-videoer på Chromecasten. Jeg vet ikke helt hva som har skjedd på siste klippet som Guro sendte meg. Men jeg lurer på om hun har holdt på å miste telefonen sin. Så hun har fått skrudd av klippet, for det... kutta midt i en setning, så jeg tror ikke hun har sett at hun har sluttet å filme. Så vi har en bursdag i dag. Guro har ikke sendt meg et klipp der hun sier gratulerer med dagen. Det kan godt hende hun gjorde det på slutten av det klippet hun prøvde å sende meg. Så hun kommer til å gjøre det i morgendagens vlogg i stedet. Så jeg sier nå gratulerer så mye med dagen til Helene fra både Guro og meg, og så kommer det en gratulasjon til i morgen. Woop woop! Og så sier jeg natta, sov godt og drøm søtt til alle sammen. Vi ses i morgen, og ha en fin fredag.